Langt kan det komme nå? Jeg har 100 tid i Asken. Nei. Han har kommet her. Sikring som har gått på feil. Hvor mange har du nå, da? En 10 skutter, tenker jeg.
natta, sitter i senga, tenker jeg. Siste 5 skuddene nå. Siste skuddet. Tungt. Det var 100 gærninger, da. Rått.